Ok Verste vits er såkalte biltur. En sluttbruker, en prosjektleier og en systemutvikler er på biltur på Vestlandet. I en lang, bratt og svingete utforbakke, der fjellveggen røyker seg på den ene sida og veggens superlukt i sjøen på den andre sida, svikter bremsene på bilen. På en eller annen mirakeløs måte greier sjåføren å stanse nederst, nesten nederst i bakken. Alle sammen går ut av bilen og står og skjelver og undres over hva de skal gjøre.

Da hopper jeg over til en ny, ny vits. Det er en såkalt blondinevits. Vet du hvordan man tok ned en blondine? Man plasserer et speil i bunnen av en basseng. <laughs>